Ok, da det bare å ønske velkommen til en veldig annerledes video. I hvert fall i forhold til det vi normalt sett har laget. Og jeg har vært så heldig at jeg har fått tak i PlayStation 5 en uke før den skal lanseres. Den lanseres i Norge den 19. november. Så her har vi PlayStation 5 med en del ekstra styr. Og jeg har ikke gjort annet enn å bare sette på den sånn her, så jeg gleder meg enormt nå til å åpne den foran dere og nå se hvordan både den ser ut, og så selvfølgelig skal vi jo teste den. Vi må jo se hvordan den funker. Så da det egentlig bare å åpne, tror jeg. Her kommer det jo da litt papir. Ladekabel eller ledning er viktig. Her har vi kontrolleren. Og dæsken. Den her, den skal jeg love deg. Den her føles syk ut. Når jeg skal begynne å herje med kompisene i FIFA og sånn, så blir det her faktisk helt rått. Så det kontrolleren. Ok, ta ut hva som her da. Dette jeg tror jeg faktisk til å holde PlayStation rett. Så hvis du ser her nå når vi får åpnet den siste delen. Lader til kontrolleren. Å, dæven, den er tung. Oi, her er den så tung at jeg klarer nesten ikke å løfte den. Jeg skjønner jo at dette er en oppgradering fra den PS4 Slimmen som jeg har. Oi, oi, oi. Se på den her, folkens. For en maskin. Altså, det her synes jeg var så fin at det er helt sykt. Så her er det bare å se hvor fantastisk nydelig den er. Alle vil bare glede seg til å kjenne hvor tung den er. Så her da, så har du en sånn holder. Og den tror jeg er at hvis du skal legge den ned, så for hvis du ser noe, så tror jeg den ligger skjevt. Tror du skal gjøre sånn her. Og så ligger den rett. Så det er det den skal være til. Så da, men jeg tenker nå, så skal vi sette den opp. Sånn. Og så skal vi gå inn og se på litt av det ekstra utstyret som jeg har fått med her. Charging station på engelsk. Her har vi da ledningen. Så her har du da laderen som er en sånn ladestasjon. Så den skal du bare sette på sånn her. Da lade den. Selvfølgelig med ledning. Og det vil jo da si at når vi da har kontroller da nummer to her da. Nå spiller man jo online fordi at korona, men når man kan treffes, så er det en fordel å ha to spaker. Da setter du bare den andre enn på lik linje, sånn. Og da lader de begge to samtidig. Så PlayStation 5 da, så følger det nemlig, eller det følger ikke mye, men du kan kjøpe med da en såkalt media remote. Som da er en kontroller. Sånn. Og her kan du da styre. Her står det da, det er både Netflix, YouTube. For dem som vil se, kan du gå rett inn på å se de fantastiske, artige videoene som jeg lager. Og så har du Spotify. Blant annet. Så den kan jo bli nice. Det kan jo nesten brukes som en Apple TV. Og så må vi jo se på nye headsetet. Som Sony har, og PlayStation har kommet med. Oi, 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 oi. Så her er det bare å finne ut da, right and left. Dere aner ikke hvor deilig det her satt. Det her satt faktisk helt sykt deilig. Så det er jo definitivt trådløst, ser det ut som. Hvis ikke etter helt feil. Så da har vi den. Så her har vi jo da kamera da. Som man kan få kjøpt til. Jeg vet ikke helt. Her har jeg aldri testet. Selvfølgelig, men jeg har ikke brukt kamera på PlayStation 4 heller, så her blir jo veldig spennende å teste. Så det ser sånn her ut. Så det her fester man jo da bare på toppen av TV-en eller PC-skjermen, vil jeg anta. Så her må vi inn og lese bruksanvisning på hvordan det funker. Og så må vi teste ut selvfølgelig. Men jeg vil jo anta at det her går mot streaming for dem som ønsker å gjøre det. Men her har vi da også
hele setupen med kontroller, PlayStation, spaker, ladere. Her er da alle laderne som skal være på inn i stikkontakter. Så det vi skal gjøre nå er jo rett og slett å teste ut PlayStation 5-en på en skjerm. Og så ser vi om det, hvordan det ser ut. Men herregud, som jeg gleder meg. Og hvor rått det er. Åh, det er sikk. Så nå blir det litt spilling. Da må vi jo teste når vi skrur på inn i PlayStation her. Så da er spørsmålet da. Ja. Oi, jæven. Her kommer det. Oi, oi, oi. Oi. Velkommen til PlayStation 5, folkens. Nå snakker vi. Ei, ei, ei. Så her er jo da et spill som jeg kan spille, siden at ingen klanser det innom. Så her er et spill. Og så må vi jo gå inn på bruker, men menyen er jo ganske vanlig, vil jeg si. Du har PlayStation Store, så har du da media, og da kan du da laste ned apper. Så når du går online, så kan du laste ned appene dine, og det er jo der du også kan laste ned Netflix, YouTube, Spotify, blant annet Disney+. Og så skal vi se, innstillingene er jo ja, mye av samme som PlayStation 4. Ja, ikke noe annet enn det. Da har vi kommet til spill. Og det her er da Astro's Playroom, som er et spill som er for så vidt bare for dem som har en sånn early access-greier til PlayStation. Så da er jeg veldig spent på å se hvordan det er. Det er jo lyd fra kontrolleren da, vet du. PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3, PlayStation 4, og så har du PlayStation 5 da. DualSense-kontrolleren. Ok. Jeg kan jo skrive da. Så jeg kan jo skrive J, O, H, altså Johannes er kul for eksempel. Neste. Bevegelsessensor. Åja, skyter vi en sånn en, ja. Her har vi figuren min. Skal vi se her da. Nei, grafikken her er jo helt ekstrem, og du ser jo, jeg føler at du ser alt mye skarpere enn det du har gjort tidligere. Så det er stor forskjell, altså. Tidligere så har du jo, altså jeg skjønner ikke, nå er jo spaken en del av det du skal holde på med. Altså den er jo, det handler jo om hvordan jeg styrer, og det handler, det var jo så mye mer enn det som man har gjort tidligere. Altså det er jo, hva skal jeg si? Altså jeg gleder meg så enormt da, til å begynne å teste de spillene som jeg spiller det vanlige på det her. For det her er jo bare en test. Jeg skal jo begynne å laste ned spillene som kommer. De har jo kommet nå, så dem skal jeg jo teste. Og da blir det jo noe helt annet, men det her var jo bare en test for å vise litt på grafikken på hvordan det ser ut. Og den grafikken her er jo, ja, det er noe annet enn det jeg har vært borti tidligere i hvert fall. Så det her er rett og slett bare en liten kjapp video av det dere kan få se nå. Så skal jeg hjem, og så skal jeg laste ned de spillene som jeg kan laste ned. Jeg skal blant annet teste Spider-Man etter hvert. Men jeg vil bare vise dere kjapt hva som skjuler seg bak den maskinen her. For at det å få teste den her nå, det var utrolig rått. Og jeg synes at det er en, det er bare det å teste spillet her da, er noe annet enn det som du er vant til. Altså den spaken her, det er en helt annen opplevelse. Og jeg synes bare på grafikken og alt blir, det blir bare helt nytt. Så jeg gleder meg til å teste de spillene som jeg faktisk spiller til vanlig. For jeg tror det kommer til å ha utrolig stor forskjell fra den PS4-en som vi er vant til. Så det var egentlig det. Jeg håper at dere fikk et lite innblikk i hvordan det var, og synes det var like kult. Så her er det mye man kan legge seg med, mange spill, og
som sagt, den här kommer då 19 november, så ja, då är det egentligen bara att spilla iväg. Det är i alla fall jag ska och så blir det otroligt gott att få börja ta den i bruk. Så jag gläder mig och det blir dere göra. Så då säger jag egentligen bara tack för videon här och så hoppas jag att dere likte den. Så snackas vi senare.